I Bibelen står det at Jesus ga livet sitt som en løsepenge for oss. Der har du et uttrykk som ikke er mye brukt. Løsepenger. Vi kjenner det fra de kriminelles verden. Kidnappinger, der det kreves løsepenger for at gisselen skal bli frigitt. Og i oktober så ble 17 kristne kidnappet på Haiti med krav om løsepenger. $1 million for hver. Du og jeg slipper å tenke på kidnapping i det daglige. For de aller fleste er Norge et trygt land å bo i. Men trygghet og frihet er jo egentlig unntakssituasjoner, hvis man ser verdenshistorien som helhet. Kidnapping og løsepenger var for eksempel så vanlig at i jødisk Talmud så ble det skrevet på 400-tallet at når en mann gifter seg, så lover han samtidig å betale løsepenger dersom konen skulle bli kidnappet. Så når Jesus fortalte disiplene at han var kommet for å gi sitt liv som en løsepenge i deres sted, så var det noe de kunne forstå. Han var kommet for å kjøpe deres frihet. I dag er det vanskelig for mennesker å forstå at de trenger en som kan kjøpe dem fri. Hvorfor er det så mange rusmisbrukere som tar imot Jesus, må man tro? Er det ikke fordi at de er så veldig klar over at de er bundet, og de trenger å bli fri? Og hvor mange mennesker går rundt og tenker at de er frie, men vet ikke at deres liv er kidnappet av en som vil holde dem fanget? I Johannes 8 sier Jesus noen kjente ord til jødene. Han sier at dere kjenner skal kjenne sannheten, og sannheten skal gjøre dere fri. De sa til han, vi er Abrahams ett og har aldri vært noens treller. Hvordan kan du da si at vi skal bli fri? Jesus kom for å sette de fri, men de visste ikke at de var bundet. Jesus svarte til de, sannelig, sannelig, det sier dere, den som gjør synd er syndens trell. Bibelen sier et annet sted at alle har syndet og står uten ære for Gud. Kanskje du er en av de som tenker at den kristne tro er mest et spørsmål om livssyn, eller om å ha noe å lene seg på når livet er krevende. Jo da, det er begge deler. Men mer enn noe annet så trenger du en frelser. En som kan kjøpe deg fri fra fangenskapet. Og det har du. En dag skal jeg til himmelen. Og det er ikke fordi jeg har gått i kirken eller fordi jeg har forsøkt å tjene Gud. Jeg skal dit fordi at for 2000 år siden så ga Jesus sitt eget liv som en løsepenge for meg. Da kjøpte han min frihet for tid og evighet. Og det er min billett til himmel, og den holder. Dette er nåde. Vi har ikke fortjent det. Vi trenger bare å ta imot frelsens gave, for prisen er betalt.